Nå skal vi inn på det gamle biblioteket I Tønsberg, hvor Seimen driver og øver, for de skal ha sin siste turné noensinne. Seimen skal oppløses, gi ut en best-of-plate med to nye sanger, og så skal de på turné I mars. Her koser vi. Hvorfor I all verden skal Seimen oppløse seg nå? Se på han. Se på han? Det jeg som slutter da. Jeg har funnet ut at livet kan kanskje gi meg andre ting enn akkurat jeg har spillet I band. Datteren min begynner på skole og sånne ting. Så det reising av, liksom, jeg vet ikke, jeg begynner å bli litt gammel kanskje. Men hvordan var det å si fra at du ville slutte I bandet når du visste at det var en ganske stor sannsynlighet for at da oppløste du bandet også? Nei, det var egentlig bare noe jeg måtte gjøre, for at jeg bare tuller å fortsette hvis ikke du har lyst til å gjøre det. Så det egentlig aldri noe problem. Det etter meg det som kan være litt problematisk, da. Kvisling og sånt. Og nå skal dere reise på turné. En slags avskedsturné. Hvorfor gjør dere det? Det veldig viktig. For å si ordentlig ha det bra. For vi har berørt en del mennesker I Norge med musikken vår. Vi hadde faktisk ganske morsomme dager etter vi offentliggjorde det. Det var et fullt stå her på kontoret, og folk som skulle ha tak I oss og skulle overtale oss og må ikke slutte. Så det kjempehyggelig, det å få all den responsen tilbake. Men jeg synes det viktig å bare gjøre en takke for oss, rett og slett. 6. mars 100% sikkert siste Seimen-konsert. Noen gang. Uansett hvor mye penger det blir tilbudt. Ja. Jeg har allerede sagt nei til mange som har vært mye penger, så det er siste, absolutt siste. 6. mars på Rockefeller absolutt desidert siste. Er ikke det litt trist da, sånn at dere ikke skal spille sammen? Da? Jo, veldig. Men det er et skille da. Du må jo finne et punkt. For ellers så blir det jo det at da blir det... Da tar vi stegene ned igjen, alle de stegene som vi gikk opp. Og til slutt så skilles vi som uvenner, hvem vet. Kommer de andre I Seimen til å fortsette på noen som helst måtte sammen, eller? Jeg har som sagt, vi får lov å liksom, bli ferdig med dette her før vi egentlig finner ut hva som skjer. Det liksom... Konsentrere oss om å avslutte noe før vi begynner å tenke på hva vi skal gjøre, eller hva hver av oss skal gjøre. I dag ble landets største musikkstipend delt ut, og for første gang ble kassettavgiftfondets prestisjetunge lanseringsstipend tildelt et rockeband. Med ett de fem I rockegruppen Seimen 750 000 kroner rikere. Vi fikk en anselig mengde med penger I støtte for lansering I utlandet. Og så har ikke vi hørt så mye mer om det egentlig her I Norge. Hvordan har det gått den utenlandslanseringen deres? Er det suksess eller er det ikke suksess? Det har gått veldig, veldig bra. Og eneste grunn til at vi ikke har liksom, gjort noe press på det, og ikke gjort noe mer eller mindre rundt det, var fordi at vi var I London for å spille inn Radio Waves, og så gjorde vi to konserter bare I London, bare for moro skyld, for å stikke ned på scratch-stadiet og liksom uten lys, og bare sånn, se hvordan det føltes å være lokalband igjen. Og da var jo selvfølgelig Journalist Norge der, og blåste opp som en lansering I London, og lansering I England, og det ble et helvetes oppstyr. Vi hører jo det enda da. Hører det enda, og det bare det så... Det gikk så dritt I London, liksom. Og derfor så fant vi ut at det ikke noe vits I å snakke om hva som skjer I utlandet. Vi har gjort ganske mye ting, har spilt... Jeg mener... Det ganske kult å spille... For fullsatt Shepherd's Bush Empire I London, 2000 mennesker med Gary Numan I salen og spille, det fett det.
Dere er et av de første bandene, i hvert fall i rock-sjangeren i Norge, som åpenbart hadde et veldig bevisst forhold til image. Hvorfor det? Jeg er litt sånn jentete av oss. Har alltid vært det. Og det er vi utenfor band og utenfor ditt med vaten. Det er ikke noe... Det er liksom det har bare blitt blåst opp fordi vi ikke har vært flagge over å innrømme det, liksom. Jeg liker litt når det er litt sånn teater, jeg. Eller, feil. Ikke helt teater, men når det er litt sånn... Jeg synes det er fint, og det er noe mer enn musikk, noe som uttrykker det mer. Jeg liker når folk fjoller seg til og gjør mye ut av det. Eller du kan i hvert fall heve hvis det er et drittband. Så det er jo sånn som lys og gjemme seg bak. Jeg har absolutt reddet oss ganske mange konserter. Rich Ratch Filbom, og avslører av prisen går til Simon! Jeg synes vi har fått ganske mye. Jeg synes det, ja. Platina og gullplater, og vi har fått to plater på nummer én på VG-lista. Spellemannsprisen. Fått masse. Jeg synes det har vært helt kanon, det. Kjempe... Det kan høres ut som skryt, det kan høres ut som hva som helst. Jeg er ikke noe flau over å si det i det hele tatt. Jeg er kjempestolt av det. Så kan vi slutte med det, da. At med det gode minnet.